Nesten ingen kan se det, for det er inni meg. Men at det kan være veldig ubehagelig, fordi du kan ikke styre det. Og det kan være veldig vondt også, sånn hvis du stjammer seg veldig ledd. Og man blir skikkelig sliten av det. Når jeg er ute for eksempel i kulda, så er det veldig kaldt, som da på en måte gjør at musklene stivner litt ekstra, som gjør ekstra vondt. Som da betyr mer tics og mer vondt. Så på en måte vinteren, de månedene det er veldig kaldt, det er de verste månedene av året. Så for eksempel jeg tikser med skulderen, og det gjør det bare på en måte, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, bare stramme muskelen i skulderen, så på en måte den strammes, men det gjør veldig mye, og på en måte veldig hardt, så det gjør veldig vondt. Og da blir jeg også ganske stiv opp i nakken her. Jo, tics er jo irriterende. Jeg får jo ofte vondt i beina fordi man tikser alt for mye. Så da for eksempel ute på vinteren, så klarer jeg ikke å bære tunge poser eller ha på en tung sekk. Det klarer jeg egentlig ikke uansett. Så jeg kan ikke ha på sånne veldig tunge ting.